Kroksøl synger på norsk, men Moddi han synger på engelsk. Hvorfor det naturlig for dere å synge på norsk? Nei, det vi føler på en måte at det sier seg selv. For oss det den beste måten å uttrykke ting på. Det jo veldig få som uttrykker seg bedre på engelsk enn på norsk, men at de på en måte føler at de nødt til å skrive på engelsk for kanskje slå igjennom internasjonalt, eller for at det er sånn liksom, den musikken som populær, det sånn den låten på engelsk, ikke sant? Men vi tenker på norsk, så hvis vi får et bilde inn i hodet eller en setning, så jo det aldri en engelsk setning. Ikke at vi har noe imot at folk skriver på engelsk. Vi liker det han modgjør veldig godt, og han skriver veldig godt på engelsk. Og det jo på en måte, han en av ikke så veldig mange som gjør det. Synes i hvert fall at det veldig mange norske band som skriver ganske kjipe engelske tekster. For meg så faller det egentlig ganske naturlig å skrive på engelsk. Populærmusikkspråket er engelsk, og mye av det jeg skriver om er det der å drømme seg bort. Veldig mye av det jeg skriver om er om å komme seg ut og prøve å være litt større enn det man egentlig er. Dere er jo fra en relativt stor plass. Jeg er fra en jævlig liten plass. Så jeg har liksom alltid hatt en sånn drøm om å være et helt annet sted. Da blir engelsk et veldig lett språk å formidle det man tenker på. Det blir sånn et slags sånn drømmespråk som er helt distansiert ifra den daglige virkeligheten. Selv om jeg i det siste, når jeg har flyttet ifra innbygda, har begynt å tenke litt på nordnorske tekster. Kroksøl, jeg leste en plass at dere sa at dere ikke kunne tenke dere å flytte til Oslo. Ja. Står dere ved det? Ja, helt klart. Hver gang vi er, så tenker vi bare, uff, at noen gidder å bo her. Kom oss igjen. Takk. Ja. I hvert fall folk fra Bodø som flytter til Oslo, de får ikke øve, for det er så dyrt for øvingslokalet. Jeg sitter bare og depper hjemme på en liten kåk på Grønland, mens vi... Ja, på Kiwi. Ja, vi har det deilig og svært rom rundt oss, og masse skog og fjell og hav, ikke sant? Og det er billig, gratis for øvingslokaler, og vi snakker ikke om folkene. Vi har masse venner her, og veldig mye bra folk. Men når man er nordlending og kommer til Oslo, det blir veldig sånn bang i trynet dette med alle inntrykkene. Ja. Men Paul, du har jo flyttet, har du ikke det? Jo. Vil du anbefale gutta å komme ned til Oslo? Jeg kjenner meg veldig godt igjen i det de sier. Selv om det er jævlig dyrt, så er det veldig mange folk her som går an å spinne videre med. Her har jeg truffet hele bandet mitt og plateselskap, og alt har liksom ballet på seg her nede. Men hadde jeg vært 17 og nyinnflyttet i Oslo og hadde hatt et musikalsk prosjekt som jeg ville ha frem, og på en måte ikke hadde startet et annet sted, så tror jeg ikke jeg hadde turt. Det hadde blitt for digert. Det er for mye folk, for mange band, for vanskelig å bite fra seg. Hvis man ikke har litt trua på at man er særegen og har noe som ikke alle andre de 600 000 har. Men det er virkelig noe i det du sier, altså at før man... Altså, det er viktig å ha et eller annet å ha trua på det man gjør før man kommer ned, tror jeg. Hvis ikke så er det fort at man blir slukt, tror jeg. Ja. Looks like you've been eating magpie eggs again, 'cause your face is a stamp that's rejecting the little red marks to comprehend what's not that good and what's bad. So first I'll have a day off to recover, and then another week to make my plans. And if you're not back when that first day's over, thank you.
as if your eggs are all rotten, and now is the time to rely on the spellbinders at an its magic blue tide. As our oceans run dry, the first day's when you'll get your toothbrush back, and the second one's made to compare as you put the lotion in your backpack. I am already there. There's no longer no one asking your name at the beach house grill on the fourth floor. And when you go out for a swim, you'll probably leave that face indoors. Looks like your eggs already hatched now, and like you chose wrong when you went for tails. But how am I to forget your there with your skin under my nails? Oh. And it's always the same, and a calendar will it's always